sier fasaden vår noe om hvordan vi har det? Kanskje. Men der inne er det helt unike mennesker, liv og økonomier. Selv om det bare er vinduer som skiller oss, er det ikke lett å se hvordan det står til med økonomien akkurat nå. Få oversikt over boliglånet og økonomien din. En prat med en av våre rådgivere kan gjøre en forskjell. Book et møte på dnb.no.